Bensvik. Jeg er 9 år gammel, og jeg går på spillepåskole, avdeling Glesnes. Dette er mine tanker om den nye Øygarden-kommunen. Dette navnet er litt uvant å bruke, men det er et veldig fint navn. Jeg tenker det at det blir en mye bedre kommune, fordi alt blir mye større og nyere. Jeg får mer penger å bruke på fellesskapet. Det kan komme flere hus og folk i en helt ny kommune. Jeg håper det blir flere jobber, og kanskje en dag jeg skal jobbe der også. Jeg gleder meg til å begynne på min nye skole i Spillepålet i november. Der skal nesten alle ha en Chromebook. Dette er bra fordi det blir lettere å snakke med andre elever fra andre skoler, for eksempel en annen vennskapsklasse. Dette er også bra for barn for å lære seg om teknologi veldig tidlig. For det er veldig mange jobber som har med teknologi å gjøre. Dette blir bruk for i fremtiden i Øygarden kommune. Det blir spennende å få en helt ny kommune. Jeg gleder meg til det.